Å låne lydbøker, det gratis for elever og studenter i Norge. Hvis du elev i grunnskolen eller videregående skole i Norge, så skal du låne lydbøker hos Statped. Om du student i høyere utdanning i Norge, så skal du låne lydbøker av NLB, som står for Norsk Lyd- og Blindeskriftsbibliotek. Alle i Norge kan låne skjønnlitteratur fra NLB. Statped, de har altså bare ansvaret for å lage skolebøker for grunnskole og videregående skole. Både Statped og spesielt NLB kjøper også inn lydbøker fra kommersielle aktører i tillegg til å lage lydbøker selv. Så hvem kan låne i disse tjenestene? Jo, det faktisk mye enklere enn du skulle tro. I 2017 så ble det en stor forandring i Norge i forhold til utlån av lydbøker. For det første så var det sånn at hadde du en konto hos Statped, så kunne du nå låne hos NLB og motsatt. Men man gikk fra et system der det var spesialpedagoger som måtte skrive erklæringer for å få tilgang til disse tjenestene, til å gå over til en stor grad av egenerklæring på at jeg har et handicap og trenger derfor tilgang til å låne. Hos Statped så er det tre forskjellige måter som man kan låne på. Det at skoler kan låne lydbøker. Det at elever kan låne lydbøker, og det at lærere kan låne lydbøker. Lærere kan både låne på vegne av eleven, men de kan også låne til seg selv for å se på hvilke lydbøker som aktuelle å bruke på elevene. Og lån ubegrenset i antall for alle. Hos NLB så det svekket syn, dysleksi, andre lesevansker, ADHD, fysiske funksjonsnedsettelser som gjør det vanskelig å lese bøker, og kognitive utfordringer eller språkvansker på grunn av sykdom, som grunnene til å kunne få lånerett hos NLB. I 2017 så skjedde det også en annen viktig forandring i forhold til produksjonsrett. Fram til 2017 hadde det vært sånn at det var blinde og svaksynte som hadde produksjonsrett på lydbøker. Det ville si at hvis du ville ha en lydbok, så forutsatte det at en som var blind eller svaksynt hadde tatt dette faget, dette kurset, hatt behov for denne litteraturen før deg. Det utgjorde 300-400 personer i Norge. Så gjorde man om den regelen slik at også de med lese- og skrivevansker har fått produksjonsrett. Og da det plutselig over 5000 mennesker i Norge som har produksjonsrett. Og det vil da føre til et mye større omfang av lydbøker etter hvert. Men det tar tid hvor mange lydbøker som produseres i Norge. Det bestemmes over tildelinger på statsbudsjettet. Så hvis du selv eller en av elevene dine har behov for å bruke lydbøker, bare et lite snev, så det bare å søke. Det verste som kan skje at dere får avslag, men sannsynligvis så vil du få tilgang, og mange i Norge har behov for dette, i hvert fall som et supplement til å lese.